Det alltid det hva man skal velge. Men jeg husker om det två større bibler som bibler kommer fra. Antiochia og Alexandria. Alexandria I Egyptalandet. Og fra Guds egna munn så stendte det at Gud kalla I Israel ut ur Egyptalandet. Og Josef sier, jeg vil ikke lette ikke mine bøyn være I Egyptalandet, ta I det færre at han skulle bære det vittekon. Jeg vil ikke være gjerne over her. Jeg vil ikke være gjerne over her. Og det stender at sånn mun har vi kallet ut ur Egyptalandet. Ut ur Egyptalandet. Og jødene finner nok til å fære ned til Egyptalands etter hjelp, eller å kjøpe seg hester herne, av Guds munne. Du skulle ikke kjøpe seg hester herne, du skulle ikke lyte av Egyptaland, ikke lyte av farao, du skulle lyte av Gud sjølvan. Og så vant da folk, eller folk heldig tever I ordene, hver det handlingen kom fra, altså det som underliggende for disse bibelene her, altså hver det? Nei, det fra Egyptalandet. Bibelene til Dal og Victor egyptiskar. Hese røyne bibelene som halde opp og siterer som Guds ord, her ikke egyptiskar. Her antiokiskar. Vi kallar det antiokiskar. Vi trykker at det kjeldan. Kjeldan ikke Byzantium. Det nasta sti. Men vi trykker at kjeldan Antiochia, tog at skriften sier det. Paulus og Silas og tar var stegga av 2 år I Antiochia, og første missionsferien var ut fra Antiochia, Gjerninger Apostlene 13:8, tar lette hendradør, tar før ut, og tar kom atter til Antiochia, ikke til Jerusalem. Og Paulus gjør det trutja ferier, Mølus 4, ut fra Antiochia, og tar lært å vela folk her I 2 år, og I Antiochia. Og hver var det vi først kalla kristen? Vi var kalla kristen først og I Antiochia, og I Syria. Det finner du I Gjerningen Apostlene 11 og 26. Vi var ikke kalla kristen først og I Jerusalem, men og I Antiochia. Sjalt om frumkirkjan fanst og hei sånne fyrstobyrjan I Jerusalem, så kom høytningakirkjan at her var en stø som var Antiochia. Ja. Og tog reka vid okkara manuskripter, okkara byrjan atter til Antiochia, vid kristno. Vid bibliotryggvande, gjerra til. Halleluja. Ja. Og vi vreka Egyptaland iver ein kamp, til det er god. Egyptaland symbol på heimen. Og du sørst her, og det alle sitt lærd og tekstkritikarne, tar hava et tankasett som av hesten heimen. Tar hoksa som frøyngar, som heimsins lærdo. Tar vidgjera biblina, som du vidgjert ein bok, arkeologiskt og I relation til kultur og I relation til grannamalen, alt slag av menneskenslige vitan. Vi sier som så, vi som sånn bibeltryggvande, King James bibeltryggvande, Guds ord om det blir vekk, og god ikke lov å være det fromhandrit, så tar vi løyde av slett etter. Vi løyde at det hever av handriten, av kopien som vi hever, og som vi vet har vært tøyd til nekv grannamal av griskon, georgist, armensk, gotist, etiopist, syriska peshita, og gotiska tøyingen til Ulfilas, fra 300, men man vet at ein var gjort omlai 120 til 130, som han hever avskrivet øysene og hukt etter. Og så ser man bare vi alt dette her, og hette så øynut.
Om man du hever nudge kopier, du finner gommel brot, du samanbært at her innanfor textus receptus familjena, som ikkje bare grikst, men som også alle malene som Nya testamentet ble tutt til fra griskun, eller urgriskun, tulja, som du varst om. Og öllum tøy standa vid da, og til brøtt grundarlega, og her er staurur øynløyge, og god og lov at varvøyta sitt år, ikkje frumhandrit. Han har lov at varvøyta sitt år, fra hesi at, ever. Hver at? Jo, det er fra okkara samtøy og øyne hver at. Fra hesi at. Fra de attene som var her a byrja vi. Fra ødlun attun, tog han sier òsne ever. Fra hesi at, ever. Tog attene, hesson versliga falskjennom, hesson versliga egyptiska patjennom, som ikkje tror, og ikkje vil djevas under Guds år, men som løytar etter Guds åre. Og heldur til, lukka som ui øynare evolutionistiskar tankagongt, Bibelen blir bara betre og betre, og at han sørsta ver han besta. At ta i det øyne for endar, ta har vi funnet fram til opprunnehandritene. Hatt er et egyptisk, alexandrist tankasett. Hatt er vreka vid fullkomliga. Hatt er vantrygg. Vi trygg at høy at Guds ord har funnest og i hverjon atterlige. Men at i King James Bibelen er det røynast og rettast. Lukka som kom saman i 8, så fyrir at det var øyn myndeløyga. Det er så øyla viktig at du hever øyn endaliga myndeløyga at hvordan sier man, at mata alt vi. Til heva der øysne til dømes, altså i Paris finst ein meter. Den første meteren heter meteren, han er gøymtur her og i en skapet, den endalige meteren. Heter han, hever du en som forlenger eller forstuttur, så er han forkjærstur. Og andre ting øysne, alt som kan matast, til hever en standard. Og såleis er det, at Bibelen hever en standard, til ikkje allar utgavene av griskun. Og tar to som the Greek, til 24, minst 24, imsar utgaver av griskun. Vi som er King James Bibelen tryggvande, vi stiller okken av King James Bibelen og sier, hette er okkara meter. Hetta matar vi alt vi. Og tog har vi edda så, tog har vi tøtt King James Bibelen, så har vi en rattan meter. Han er ikke for lengur, han er ikke for stuttur, han sier ikke noe annet, han sier just det som han skal. Halleluja. Jeg har lest i det, 4 Korint 5, 6. Hør her. Kristus er slateroffraver. Han er ikke bare slateroffraver, bare slateroffraver, men 4 okkon. Han er slateroffraver for meg, han er slateroffraver for det. 1 Corinthians chapter 5, verse 7. Purge out, therefore, the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened. For even Christ, our Passover, is sacrificed for us. For us. Hese bei åren stand ikkje i Bibelen kja Dahl, etla Victor, etla kja Trondheim. Føreska King James. Røynst jo ut tess vegna ta gamla surdodje, at hit med a vera nudjur klumpur, ans og tid og ausurgeier. Tui at enta Kristus omleip okkara, slateroffraver fyrir okkun. Han slateroffraver fyrir okkun. Og han okkar omleip. Our Passover. Sars du, kjeldan til at året Passover, til ta i Herren, skulle leipa til husen her som blau var rutt av dorastavnar og suju stølpanar. Ta leip Herren
Tu stod en hat tu som skulle øyta omleipe, the Passover. Det portioner i Gamla testamentet, og i Nya testamentet øyde det ikke Passover. Men vi kunne kalla det porsker, til funnast ordan. Men her som Jesu blau smurstå, hvis du han slakteroffer fyrir med og til. Tek du med og så vil hans blau rutt av tutt hjärsta, og Guds røye fært her forboi. Og lender ikke at der. Jesu blau ikke rutt av tutt hjärsta, så kommer Guds røye og i fotlun mat reka til, og du kommer at sjelv i buksebraugen, kan jeg bare fortelle der. Og her etter kommer det å være hiva over i eldkjegven. Du måste ta mot Jesu. Vi leser Martin Luther fra 1545. Darum feget den alten saue Teig aus, auf das ihr ein neuer Teig seid, gleich wie ihr ungesäuert seid. Denn wir haben auch ein Osterlamm, das ist Christus, für uns geopfert. Für uns, für jokkun, slaughteroffer. Den gamla danska. Derfor renser den gamle surdeig, at I kunne være en ny deig, der som I usyrede. Til også for oss vårt påskelam slaktet, Kristus. For oss han slaktet. Han ikke bare slaktet. Sa du, at Jesus ble slaktet av det, slaughteroffer. Det sier han ikke. Så ble han bare slaughteroffer. Fyrir kvært. Fyrir se. Det er bare som ellers. Fyrir okkara synder. Fyrir okkara vegna. Utan teipa i årene, så evangeliet ikke og i versen. Det skralltømt. Skralltømt. Hetta skralltøma alexandriska lorste tja Victor Danielsen sier så. Rønske tog bort til gamla surdodje, så at det kunne være nytt dodge. Til tid jo av surgeier, til òsne påskalamp okkara dripe, Kristus. Ikke for jokkun. Stakkals Victor Danielsen. Ikke for det, og det legger du ikke ui, og du bruker at det lorst i her, stakkals to. Det er ikke alvorlige synd ut der, du er fattaker. Helt du ikke hjärsta? Hette alexandriska lorste tja Jakob Dahl, rønske borstrit gamla surdodje, fyrir tid med å være nytt dodge, anso til dere av surgeier. Til òsne påskalamp okkar dripe, Kristus. Hetta sataniska alexandriska skrample, rønske borstrit gamla surdodje, fyrir tid skulle være nytt dodge. Tid skulle være som til å surget breie til det etter av påskon. Kristus påskalamp okkara dripe. Altså at det bare sånne barberer meningsløse setningar som han ikke sier, at det innehelder seg, at det ikke er samme flow, innehelder sier slags det samme som man ordentlig bibelkjer. Og så han det fyrir okkon manglar. Det stender og samme grundarleis som hitt skrample. Hetta eitt skrampuls. Eitt størst skrampuls. Ein stor skrampuls. Størst skrampuls skal jeg si der. Skrampuls Babelstårn. Du vet det er. Det kan du si hva du vil. Det er altså det som jeg sier det. Nå leser vi han sjåvan Gullbrand. Må jeg løyta vel til ringt å finne i her. Fyrir því rensid burt hið gamla surdeigið, så at þér séuð nýtt deg,
så som þér séuð ósýrðir. Því að vårt páskalamb Kristur, fyrir oss offraður. Fyrir oss. Ikke bare offraður, men fyrir oss. Fyrir te, og fyrir meg. Fyrir oss. Sjelius en gamle to. Sjelius en gamle. Anke pavans fantelse i Victor Danielsen. Anke pavans fantelse og Jakob Dahl. Eller herra Devilshødd Trondheim. Devilshødd, ja Devilshødd. Devilshødd. Vend om. Tid som av dem, tid som har som andra som tar, tid som fylgjer dem, tid som drekker til å lort. Vend om.